Takk, takk for det, og takk for invitasjonen og muligheten til å innlede for denne forsamlingen. Og det er jo ikke første gang at fagrådet på, på det som dere kaller vårens vakreste eventyr, og for alt jeg vet, så er det det, setter søkelys på rusreformen. Det er bra for fagfeltet, tror jeg, at dere samler aktører og tjenestytere på denne måten. Det har skjedd ganske mye innen rusfeltet de siste årene. Det har vært en betydelig satsing på legemiddelassistert rehabilitering. Vi har gått fra et tilbud til rundt 1500 pasienter i 2001 til drøye 3000 nå ved utgangen av 2004. Det har blitt satset betydelige midler på å etablere kommunale tjenester til rusmisbrukere, for eksempel lavterskel helsetiltak, som med statsstøtte nå er etablert i 38 kommuner. I januar i år så ble Frelsesarmeens gatehospital åpnet i Oslo, som et treårig prosjekt finansiert med statlige midler. Og så har vi da gjennomført en rusreform som har endret tilknytning for behandlingsapparatet fra fylkeskommunen til spesialisthelsetjenesten, og som har gitt pasientrettigheter for rusmisbrukere på lik linje med andre pasienter i spesialisthelsetjenesten. Endringene i pasientrettighetsloven som skjedde 1. september 2004 stiller ytterligere krav til rusfeltet også. Vurdering og valg av behandlingsnivå skal være foretatt innen 30 virkedager, og dersom rusmisbrukeren er en såkalt rettighetspasient, så skal det settes en individuell behandlingsfrist. Det har vært gjennomført omfattende reformer, som Erling Pedersen også var inne på. Fokus nå bør snarere enn nye reformer være implementering og få den strukturen som er lagt til å virke og fungere og bruke det rammeverket til å utvikle gode tjenester innen rusfeltet. Rusreformen var en ansvarsreform, men den var også en innholdsreform. Det er gitt tydelige føringer på at kvaliteten i tilbudet skal heves, blant annet gjennom å gjøre helsetjenester mer tilgjengelig for rusmisbrukere, og også at samhandling og helhetstenkning må sikres i behandlingsforløpet. I tillegg tenke helhet i spesialisthelsetjenesten, slik at rusmisbrukeres eventuelle behov for somatiske eller psykiatriske behandlingstilbud må sikres. Det kan være grunn til å minne om noen av de viktigste målsettingene med rusreformen. Bedre tjenester, bedre behandlingsresultater. At tiltaksapparatet må danne en helhetlig kjede. At tiltakene må organiseres slik at rusmisbrukernes individuelle behov fanges opp, slik at mangfold og bredden i tilbudet sikres. Klare ansvarsforhold og samarbeid mellom og innenfor de ansvarlige forvaltningsnivåene. De regionale helseforetakene ble gjennom rusreformen gitt et betydelig ansvar og en betydelig utfordring innen et fagfelt som helsetjenesten tradisjonelt sett ikke har beskjeftiget seg mye med, for å si det sånn. Jeg er glad for å kunne si at RHF-ene tar fatt i dette. De har, eller er i ferd med å utarbeide strategiske planer for behandlingstilbudet til rusmisbrukere i samtlige regioner. Hvem betaler prisen? Er tittelen på konferansen. I spørsmålet så ligger det vel også en erkjennelse av at det er behov for å ikke bare omorganisere og endre ansvarsforhold, men det er også behov for å styrke innsatsen når det gjelder behandling og tiltak for rusmiddelmisbrukere. Det er behov for å styrke det kommunale arbeidet. Det er lagt inn en økning til kommunale tiltak på 70 millioner kroner i budsjettet for inneværende år.
Det er en viktig begynnelse på å satse også inn mot kommunen I forhold til oppfølgingen av rusmisbrukere. Og vi også I forhold til kommunen nødt til å se satsingen på egne rustiltak I forhold til satsing på tiltak for bostedsløse, boligtiltak, hjelp til å bo I bolig, også tiltak innen sosialtjenesten, knyttet til fattigdomsplan, for eksempel arbeidstiltak. Der vil også rusmisbrukere være en viktig målgruppe. I forhold til de regionale helseforetakene så fortsetter vi satsingen på legemiddelassistert rehabilitering, men med økt fokus på samspillet mellom spesialisthelsetjenesten og de kommunale tjenestene I forhold til dette. De regionale helseforetakene har siden overtagelsen prioritert også av basisbevilgningen til rusbehandling og bidrar til økt kapasitet på den måten. Men vi opptatt av at det behov for å markere en prioritering av rusfeltet innen spesialisthelsetjenesten. Vi har laget et bestillingsdokument, som det heter, den helsepolitiske bestillingen til de regionale helseforetakene for 2005, basert på Stortingets budsjettbehandling. Det to områder I spesialisthelsetjenesten som gitt prioritet der. Det ene rus, og det andre psykiatri. Det stilt krav til de regionale helseforetakene om at det skal være vekst på disse områdene, utover det som følger av egne satsinger som LAR-midler, som opptrappingsplan for psykiatrien. Og vi skal bli etterprøvd på dette. Det et krav om at veksten innenfor disse områdene skal være sterkere enn somatikken. Skal vi prioritere rus og psykiatri, så må vi også sørge for at det faktisk skjer, at det en større reell vekst der enn innen somatikken. Dette vil de regionale helseforetakene bli målt på. Det også et krav om å styrke kvaliteten på tilbudet sammen med økt kapasitet. Og en viktig del av dette også å sørge for at alle rusmisbrukere som blir henvist til tverrfaglig spesialisert behandling og som har behov for det, også får vurdert sitt behov for somatisk og psykiatrisk behandling. Det skjer som sagt mye innen rusfeltet, men det fortsatt utfordringer på flere områder som det viktig å ta fatt I. Det gjelder kapasitet, men det gjelder også lik praktisering og vurdering av retten til nødvendig helsehjelp, som jeg vet at det mye debatt og oppmerksomhet rundt. Jeg vet også at RHF-ene samarbeider om en mer enhetlig praksis på rusfeltet, og det kan kanskje være en trøst å vite at denne utfordringen om ikke større, så også betydelig innenfor somatikken og psykisk helsevern. Når det gjelder prioritering, så har faktisk rusfeltet kommet langt når det gjelder å operasjonalisere prioriteringsforskriften. Mange av de utfordringene som vi står for, ville vi kanskje hatt også uten rusreformen. Rusreformen har ikke løst alle utfordringer for all fremtid innen rusfeltet, men jeg overbevist om at vi har lagt et rammeverk som gjør at forholdene lagt bedre til rette for å ta fatt I og løse disse utfordringene. Vi må huske at rusreformen ikke har endret kommunenes plikter og ansvar. Kommunens sosialtjeneste har det grunnleggende ansvaret for rusmisbrukere som for andre innbyggere, har en viktig rolle å spille før, under og etter eventuell institusjonsbehandling. Ansvaret for å yte kommunale helsetjenester til denne gruppen ligger også fast. Rusreformen satte imidlertid fokus på hele rusfeltet, altså indirekte også det kommunale tjenesteapparatet. Fortsatt så overføringsfasen en viktig utfordring. Fasen hvor den enkelte rusmisbrukere beveger seg mellom nivåene kan være krevende både for den enkelte og for tjenestene. Det samme gjelder trolig samhandlingen både før, under og etter behandling. Vi får også meldinger om at også innad I spesialisthelsetjenesten, og kanskje særlig mellom psykisk helsevern og tverrfaglig spesialisert rusbehandling, fortsatt betydelige samhandlingsutfordringer. Jeg tror samhandlingsutfordringene må ses I sammenheng med og I en erkjennelse av at rusmisbruk ofte preges av
svingende forløp, hvor behovet for bistand og behandling vil variere i perioder, og at det selvsagt også kan forekomme ikke planlagte avbrudd i behandlingen. Wisløff-utvalget, som leverte sin innstilling i februar om samhandling i helsetjenesten, den nå ute på høring, skiller mellom ulike grader av samhandlingsbehov i forhold til de raske og enkle behandlingsoppholdene i spesialisthelsetjenesten, til behandlingsforløp hvor tilbudene er gjensidig avhengig av hverandre, og der kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten også må yte tjenester samtidig. Det siste er ofte hovedregelen for de brukere som denne forsamlingen arbeider med. Og spesielt for pasienter med et slikt behandlingsforløp, så er kvaliteten på samhandling avgjørende for kvaliteten på behandlingstilbudet. Understreker dette for å minne om at det er ikke alt vi kan løse med mer penger. God samhandling mellom tjenester og nivåer, det kan faktisk også være ressursbesparende, og i tillegg gi bedre resultater for den enkelte. Det har vi også mye kunnskap om. Med rusreformen så er det selvsagt knyttet store forventninger til en videreutvikling av både kapasitet og kvalitet i tjenestene. Skal vi oppnå kvalitet, bedre kvalitet, så er det viktig å fokusere på de barrierene mellom nivåer av tjenester som kan hindre god ressursutnyttelse, slik at riktig behandling eller omsorg tilbys den enkelte. Kvalitet oppnås ikke bare ved kapasitetsøkning, men også ved at tjenestene selv er gode på å samhandle til den enkelte brukers beste, gjennom å sikre at det ikke oppstår unødvendig opphold i et behandlingsforløp på grunn av dårlig planlegging, for eksempel i forkant av en planlagt utskriving fra institusjon. Dette har vi kunnskap om. Vi vet at rusmisbrukere er sårbare i disse overføringsfasene, og at tilbakefall er regelen når oppfølgingen svikter. Derfor er det kostbart for samfunnet å ikke satse på helhetlige forløp, og vi har lagt et bedre grunnlag for å oppnå helhetlige forløp som følger av rusreformen. Det er også viktig å satse på forskning og kunnskapsutvikling i fagfeltet. Det er flere utfordringer knyttet til dette. Jeg kan nevne noen. Kartlegging og dokumentasjon av den kompetansen som de tverrfaglige spesialisttjenestene i dette området besitter i dag, etter en lang fagtradisjon og fagutvikling. Det å bidra til utviklingen av gode faglige tjenester i regi av den kommunale helse- og sosialtjenesten. Kompetanseoverføring mellom somatikk, psykisk helsevern og tverrfaglig spesialisert behandling av rusmisbrukere. Forskning og utvikling, stimulerer til klinisk forskning. Utvikling av diagnostiske verktøy, herunder tiltak for å sikre at rett pasient matches riktig i forhold til behandlingsinstans og behandlingsnivå. Også pasientopplæring og pårørende opplæring. Stortinget har vedtatt at rusreformen skal evalueres etter 3 års virketid. Det er blir sikkert en evaluering som vil gi oss viktige tilbakemeldinger på hvordan rusreformen på alle sentrale områder har virket. Og blant de områdene som skal vurderes er organisering, samhandling innen spesialisthelsetjenesten, samhandling mellom spesialisthelsetjenesten og kommunen, pasientrettigheter, kvalitet og kapasitet, herunder utviklingen i forhold til ventelister og ventetider, og eventuelle forskjeller mellom regionene. Men fordi noe skal evalueres om noen år, så er det jo ikke sånn at vi kan måtte bare lene oss tilbake og vente på det og så se hvordan det gikk. Vi som arbeider med rusfeltet, i behandlingstiltak, i kommuner på statlig nivå, har et kontinuerlig ansvar for å utvikle disse tjenestene, identifisere forbedringspotensial, ta fatt i det og gjøre noe med det kontinuerlig. Jeg håper at denne konferansen vil gi viktige innspill i så måte. Deltagelsen og bredden i deltagelsen burde i hvert fall sørge for det. Det er vanskelig å tenke seg noen forsamling som kunne vært bedre sammensatt i så måte. Jeg håper at det vil komme nyttige innspill og synspunkter som man kan ta med seg tilbake til
tjenestene til behandlingsapparatet, både i spesialisthelsetjenesten, i kommunene. Innspill som RHF-ene kan ta med seg, og de skal forvalte sitt sørge for ansvar for spesialisert behandling av rusmiddelmisbrukere, og ikke minst også innspill som sentrale myndigheter i direktorat og departement bør ha med seg i det løpende arbeidet som det er å sikre at vi utvikler behandlingstiltakene for rusmisbrukere i riktig retning, at vi sikrer bedre kvalitet, at vi sikrer bedre kapasitet, og at vi bruker det rammeverket som er lagt, de mulighetene som er lagt gjennom ny organisering, gjennom rusreformen, best mulig. Så lykke til med konferansen.